Hun døde av kreft, hun døde av kreft, hun døde av demens. Halvparten er borte der, altså. Det vil si det en som sluttet fordi hun tålte ikke å tape. Det laget, det heter Kruttgubberna. Bare navnet skremmer jo. Hvor gammel er du? 60-98 år. 98? Ja, visst. Det er litt interessant. Volleyballregler. Da får vi satse på at vi klarer å slå disse mennene. Vi vil ikke slå dem, vi vil heller gi dem en klem. Jeg er den dårligste spilleren av alle, det vet jeg. Men du skjønner at allikevel så syns de det er greit at jeg er med. For det er så gammel. Men ser vi ut som jeg snart 100?